Lise Johansson, du har nettopp fortalt din historie her på Porsgrunnskonferansen. Hva vil du oppnå med det? Først og fremst vil jeg oppnå å formidle håp. Og filmen Vendepunkt, hva handler den om? Den handler om tre forskjellige historier som viser forskjellige veier til vekst og bedring. Eva Svendsen, du var også med på foredraget nå nettopp. Hva er formålet med filmen Vendepunkt? Vi representerer jo en institusjon som skal være med å bygge bro mellom fag og erfaring. Og i den forbindelse så har vi laget denne filmen til bruk i undervisning, i veiledning, slik at fagfolk, men også brukere, kan kjenne seg igjen og få ideer til videre refleksjon rundt sin egen hverdag, sin egen praksis.